Rødkledde stjernen lå høyere enn Vålerenga på tabellen og viser hvorfor tidlig i første periode. André Mannskov Hansen åpner ballet for bortelaget. Vålerenga lå på fjerdeplass, men formen absolutt på vei. Alexander Nærvik utligner for hjemmelaget. Før Enga og Mattis Olimb setter inn 2-1 og laget leder ved første pause. Dette var en kamp med svært mange utvisninger, i alt 28 utvisningsminutter til stjernen og 16 til Vålerenga. Når så spillerne ikke sitter utvist, Vålerenga best. Her får laget straffeslag, Grey Day tar det, dermed 3-1 til Enga. Stjernen slår tilbake og reduserer her ved Henrik Høglund. Men Anders Fredriksen setter inn dagens siste scoring. 4-2 for VIF. Hjemmelaget.